Velkommen til screencast om Drush for begynnere. Drush er et Drupal-skall som lar deg vedlikeholde Drupal-installasjonen din utrolig effektivt. Det er typisk brukt på Linux, men det fungerer minst like bra på Mac, og det virker til og med på Windows. Det vi skal gjøre i dag er å prøve å gjenta den økta jeg hadde under Drupal-camp Oslo nå i begynnelsen av desember. Og selve presentasjonen den finner du på drupalkamp.no. Vi går rett på de oppgavene vi skulle gjøre. Vi skal installere Drupal. Vise hvor fort du kan gjøre det ved hjelp av Drush uten å klikke noe som helst. Vi skal installere en tilfeldig valgt modul. Vi skal oppdatere en utdatert installasjon, som kanskje er det man gjør aller oftest med Drush. Vi skal se litt på aliaser, som gjør det litt enda enklere å bruke Drush. Og så skal vi gjøre ting som er viktig når man skal vedlikeholde eller utvikle et nettsted uten å ødelegge produksjonsnettsted, altså synkronisere mellom produksjon og utvikling. Vi skal også prøve å kjøre noen SQL-spørringer fra kommandolinja, og vi skal kjøre litt PHP-kode. Kanskje vi rekker Drush Make også. Da er det bare å sette i gang. Jeg har nå en mappe her hvor jeg har opprettet en utdatert Drupal-installasjon. Den skal vi bruke etterpå. Men det vi skal gjøre er å installere en fin og ny Drupal. Det som er litt spesielt med Drush, det er at den er avhengig av å være i en Drupal-mappe for å fungere. Hvis jeg nå skulle prøve å kjøre Drush opp i den mappa her, som ikke er noe Drupal-mappe, så vil den gi en feilmelding. La oss gjøre det. Upp, det er kort for PM Update, og det ser du på feilmeldingen også. Command PM Update needs a higher bootstrap level to run. Ok, så vi må altså være i en Drupal-installasjon. Nå skal vi først laste ned Drupal. Det gjør vi med PM Download, eller DL på kort. Og det modulen, altså Drupal behandles som en modul som heter Drupal. Og da heter jo selvfølgelig kommandoen Drush fortsatt. Drush download Drupal. Da laster den siste stabile utgaven av Drupal. Det tar litt tid. Filen er vel på en 8 megabyte eller et eller annet. Og hvis Drupal.org er tungt belastet, så tar det noe tid, og den skal også pakkes ut. Men her er vi altså ferdig. Vi ser den har lastet den ned til en mappe som heter Drupal-7.17. Og vi ser hvilke profiler som er med, og alle de standardmodulene. Nå kan vi gå inn i den mappa der og installere Drupal. Vanligvis vil du da åpne denne nettsiden i nettleseren, fylte ut masse felt, og du måtte opprette en database i ppmyadmin, og i det hele tatt holde på. Nå skal vi gjøre alt fra kommandolinja. Kommandoen er litt komplisert, men heldigvis så er alt sammen dokumentert i Drush selv. Du kan skrive Drush help, og så kommandonavnet, som jeg vet at det er site install. Så kommer det en masse hjelp, og du kan også bruke drush.org, som er et flott sted for å bare lese om kommandoene hvis du trenger det utenfor kommandolinja. Drush site install. Så må vi velge hvilken profil, og dere pleier vanligvis bruker standard, sånn at vi får med oss de to vanlige innholdstypene. Og så må vi gi litt opplysninger for å få opprettet databasen. Og så må vi fortelle kanskje hvilket passord vi vil ha på adminbrukeren. Og så vil vi også kanskje sette et site name. Så vi lar oss prøve account password.
bare 1, 2, 3, 4, vi endrer det etterpå. Site name, ja, bare sett det standard. Og så må vi ha en rotbruker, siden vi skal opprette en database, og den er ofte root. Og så kommer den vanskeligste besvergelsen, som er å fortelle hvilken database og databasenavn og brukernavn vi vil ha. Vi vil ha MySQL-database, for det er det du får med som regel. Brukernavn Drupal, passord også bare Drupal. Og databasen kjører på localhost. Databasenavn D717, kanskje. Og nå da, hvis vi kjører ned kommandoen her, så skal den installere Drupal hvis vi har skrevet riktig. Og da spør den først om vi skal, og hva den skal gjøre, og det her vil vi. Den oppretter en files-mappe, så vi slipper å gjøre det. Den oppretter settings.php, og den oppretter databasen. Ingen klikk, ingen besøker PHP MyAdmin, bare si yes. Ja, det kan tenkes at det her går litt fortere på din maskin, men husk på at du nå installerer en, aktiverer en hel del moduler i kjernen av Drupal, og da tar det litt tid. Ja, vi kan vente litt grann til og la den gjøre seg ferdig. Jeg bruker EasyPHP som min VAMP. Og det er mest fordi at den har Virtual Host Manager. Jeg har allerede satt opp en Virtual Host. Og den peker faktisk da til den her mappa som vi opprettet Drupal 7.17 i nå nettopp. Nå gikk det jo veldig sakte her, men vi må nesten bare vente til den er ferdig. Det som vi venter på nå er rett og slett databasen. Og der var den ferdig. Da kan vi gå i EasyPHP admin-panelet, bare for å ha sett det. Og her ser vi at Virtual Host Manager sier vi har opprettet ett domene, og jeg har bare kalt det EasyPHP. Og under der ser vi at vi har Drupal Outdated, det er den vi skal jobbe med etterpå, og så har vi den vi nettopp installerte. Nå driver vi og venter på den, og vi ser at site name ble satt til standard. Og vi kan prøve å logge inn. Admin er standard brukernavn, og passord var 1234. Ja, da ser vi at vi er inne, og alt sammen fungerte helt fint og flott, og vi er klar til å jobbe. Og det var kjapt og effektivt. Ok, så det neste vi har lyst til å gjøre nå, det er å installere våre vanlige moduler. Det gjør vi kanskje mest effektivt med Make, men du trenger ikke gjøre det. Du kan bare gjøre det med Download, og så navnet på modulen. Og vi skulle installere ViewSend, og det er jo fordi at den jeg utvikler for, så det er litt annen reklame. Hvis du sier bare download, sånn, så sier Lasse som sagt ned den siste stabile versjonen. Hvis du har lyst til å velge, så kan du skrive select bak. Og da prater jeg med Drupal.org igjen. Det tar litt tid, men vi fikk opp noen valg. Vi kan avbryte, vi kan ta dev-versjonen, eller vi kan ta den siste stabile som er en alfa. Ja, litt stabil i alle fall. Vi tar den, nummer to. Da ser du at den laster ned den, og sier at det er en liten modulsikte veldig fort. Og nå kommer kanskje det jeg liker best med Drush, i tillegg til at den oppdaterer alt for meg, det er når du skal aktivere moduler. Den tar nemlig ansvaret for å passe på avhengigheter. Drush EN, det står for PM Enable. Og vi skal enable modulen ViewSend. Og den har en diverse avhengigheter, for eksempel Views, og vi skal se nå at Drush løser alt det for oss.
Ja, den oppdaga vi trenger views, og da må vi laste ned den. Ja da. Og så har den da lasta ned views. Det tok litt tid, og den oppdaga at den, når den prøvde å aktivere den, så hadde den også en avhengighet som den trengte, nemlig Ctools, og den vil vi også ha. Nå spørs det, trenger Ctools noe òg for å kunne virke? Det gjorde den ikke, og da spør den bare om vi skal aktivere View, Send, Ctools og Views, og det skal vi. Og da er vi ferdig. Så her har vi altså installert tre moduler og aktivert de uten å klikke en eneste gang rundt i Drupal, og uten å besøke drupal.org i det hele tatt. Vi kan til og med unngå å svare på spørsmålene ved å henge på en minus Y for å si fra at det her skal være aktivert som standard. Ok, så det var View Send og viste hvordan vi installerer. Det neste vi kunne tenke oss å gjøre, det er å oppdatere en utdatert installasjon. Ikke sant? Vi har installert View Send. Oppdatere en utdatert installasjon er neste. Da går vi til den Outdated. Det er en helt vanlig mappe med masse Drupal-filer i. Og nå kommer da den kommandoen som alle forteller dere å bruke, drush up, som står for PM update. Drush up, den vil da oppdatere alle moduler og Drupal-kjernen hvis det trengs. Og den må da sjekke for alle modulene dine og for Drupal, så må den sjekke mot drupal.org. Det kan ta litt tid, særlig hvis du har mange. Nå ser du at jeg har bare to ekstra moduler her. Og det er ikke tilfeldig det jeg har valgt her. Det er to sikkerhetsoppdateringer, en for Drupal-kjernen og en for en modul. Og så er det en modul som ikke har en sikkerhetsoppdatering, men bare en vanlig oppdatering. Hvis man bare har lyst til å Nå avbrøt jeg denne oppdateringa. Og da skjer det selvfølgelig ingenting. Hvis du bare har lyst til å ta sikkerhetsoppdateringer, så sier du bare 'security only'. Og av og til så er det veldig nyttig, fordi at moduler kan jo endre oppførsel når du oppdaterer de, og kanskje du bare vil passe på sikkerheten. Og da vil du se at når den her kjører, så vil den hoppe over Redirect 403. Siden den ikke hadde en sikkerhetsoppdatering. Ser du den? At security updates will be made to the following project. Så sier den bare 'share this'. Har vi lyst til å gjøre det her? Nei, for vi har glemt én ting. Og det er at drush up, eller PM update, den tar bare backup av filene. Altså filene for Drupal og filene for modulene dine. Men den tar ikke backup av databasen. Så det bør vi gjøre først. Og da har jo Drupal en hel masse kommandoer for å styre holde på med databasen. Drush help. Og så søker vi etter kommandoen som har med SQL å gjøre. Og da ser vi at det er en der som heter dump. 'Export to Drupal database as SQL using MySQL dump or equivalent'. Så det betyr at du trenger ikke gå i phpMyAdmin for å gjøre det her. Du trenger ikke installere backup and migrate. Men du kan gjerne gjøre det. Men vi skal bare dumpe den her, så vi tar drush SQL dump. Og da skriver den det på kom, da vil det komme i vinduet ditt, så det sender vi heller inn i en fil. Backup SQL.
Da damper den hele databasen din. Og vi ser at det her er en helt tom installasjon, så databasen har ikke blitt så kjempestor. Den her kan du jo selvfølgelig zippe og alt mulig. Og den her, den kan du selvfølgelig laste inn igjen. Lett, hvis du gjør noe gærent. Men nå er vi i hvert fall i posisjon til å oppdatere. Drushup. Da oppdaterer jeg hele greia. Alle modulene mine. Og legg merke til at det Drushup gjør, det er at den oppdaterer modulene først, og så kjernen til slutt. Men den gjør det altså for deg. Ja, jeg har lyst til å fortsette med det her. Da vil den si fra hvor den putter backupene hen. Og så vil den si fra en gang til at nå skal jeg oppdatere Drupal kjernen, så hvis du har gjort noen endringer der, som du selvfølgelig ikke skal ha gjort, så vil det ødelegge nettstedet ditt. Men jeg vil fortsette. Hvis det her skulle gå gærent nå, så kan du også hente tilbake filene dine fra den Mac-mappa som heter Drush Backups. I tillegg da, til at den laster ned de her siste modulene dine, så oppdaterer den også databasen din, så du slipper å gå til update POP på nettstedet ditt for å kjøre databaseoppdateringer. Du ser nå, spør den om jeg har lyst til å kjøre de her to oppdateringene for systemmodulen, og det vil jeg. Og da er vi ferdig. Hvis jeg nå kjører en drush opp nå, så vil du se at alt sammen er oppdatert og fint. Alt er oppdatert. Og vi bare for moro skyld, så kan vi nå gå og sjekke her om den fortsatt virker. Den her er Drupal Outdated. Den hadde en siteline outdated når jeg lagde den, og den virker i alle fall. Det var noe bra. Ok, det neste vi skal gjøre er å synkronisere nettsteder. Hvis du har et i produksjon, og du har lyst til å flytte det til lokal på maskinen din, så har Drupal noe som heter Archive Dump, og Drush noe som heter Archive Dump og Archive Restore. Dump og Restore. Så la oss prøve de. Jeg tenkte vi skulle ta den her som vi installerte i sted. Drush Archive Dump. Den også skriver til skjermen. Nei, den gjør det ikke. Vi må se etter her nå. Kanskje vi skal sette en destination på den. Ja, destination. Så slipper vi at det havner i Drush Backup-mappa. Destination. Og da archive tar GZ. Den kjenner igjen filendelsen og vil bruke det. Da tar den altså alle filene dine, absolutt alt, og databasen, og pakker det inn i en fil. Nå gjorde jeg det her lokalt, men du kunne se for deg at du gjorde det her på på produksjonsserveren din, og så overførte du fila til lokalt, og brukte den. Hvis vi nå går ett hakk opp, så ser du at der har vi arkivfiler, og så har vi den backupen som vi hadde fra Outdated. Og vi ser at den arkivfilen, den er ganske stor, fordi at den inneholder jo hele Drupal. Vanligvis så vil du kanskje bruke CoreSync til å flytte et sted fra produksjon til lokalt, men Archive Dump og Archive Restore fungerer også, så nå la oss prøve Restore. Da lager vi en ny mappe. Ja, bare kall den Restore.
Og da archive, restore. Så er spørsmålet hvordan, hvilke argumenter tar den? Tar den filnavnet, eller hva gjør den? Da går vi tilbake til drush.org og sjekker. Og den tar filnavnet, akkurat sånn som jeg håpte. Men hvis vi oppretter den her nå, så siden vi er på samme server, eller samme maskin som vi tok arkiv av, så vil vi skrive over den databasen som vi nettopp opprettet. Så det er ikke noen god idé. Dermed kan vi spesifisere at den her, som vi restorer, den skal bruke en annen database. Den kan godt bruke samme brukernavn og passord, det er ikke så farlig. Så henger jeg bare på restore bak den der. Så sier vi skal, det her kommer til å opprette en ny database, så må vi si fra hva rotbrukeren er igjen. Sånn. Da vil den altså pakke ut igjen hele Drupal-installasjonen her. Den vil opprette en ny database for den, og du har altså fått en eksakt kopi av nettstedet ditt uten å gjøre noe som helst. Og da er vi ferdig. Den er restored her, og vi kan se sånn. Du ser at den blir opprettet med samme navn som den vi hadde i stad. Altså du har Drupal 7.17 her, og du har Drupal 7.17 der. Så måtte vi opprette den nye mappa restore. Men akkurat nå så synes jeg at det er bedre at vi flytter den ned her. Og så kaller vi en Drupal 7.17 restored. Sånn. Da har vi vår opprinnelige mappe, og vi har Drupal 7.17 restored. Og i det hele tatt, vi er i gang. Det var en måte å synkronisere på. En annen måte å synkronisere på, som jeg ikke skal bruke i dag, men som er utrolig effektiv, det er Core R-Sync. Eller Core Sync. Ja, nei, den heter Core R-Sync, ja, beklager. Den er utrolig effektiv når du skal synkronisere, altså fra en fjern server, uten å manuelt bruke archive, restore og så videre. Vi hopper over det nå, siden det er ganske avansert, og vil gjøre den filmen her enda lengre enn den er. Det vi skal gjøre er SQL Sync. Og for at det skal bli litt interessant, så skal vi se på å legge inn litt innhold. Bittelitt rann. Så hvis jeg går på Drupal 7.17, bare legge til en bitteliten sak her. Test, som vanlig, bla bla, save. Da ser vi at på, jeg kan bare logge ut herfra nå, på Drupal 7.17 så har vi en testsak. Hvis vi går på Drupal 7.17 restored, så er den fortsatt uten noe innhold. Det jeg tenkte vi skulle gjøre nå, det er å bruke SQL Sync for å overføre innhold til den der. Men nå er det jo sånn at det er veldig tungvint og umulig
synkronisere mellom to nettsteder som de er nå med, hvor det ikke er multisite satt opp. Derfor så må vi definere aliaser. Og da er det enklest å gå til drush.org og se på examples. Og der er vi eksempel aliases drush RCP. Og den forteller deg hvordan den kan, hva innholdet skal være, og en hel masse ting. Jeg skal filnavnet, du tar bort eksempel, og så skal jeg starte opp en teksteditor, for eksempel TextPad, eller Notepad++, eller hva nå du har. Og den her aliases drush rcpop, den ligger vanligvis i punktum drush-mappa di, eller i etc drush. Og da kan vi se på eksempelet for å finne ut riktig syntaks. Vi tar det med oss den her. Og så skal vi ta bort de her spørsmålstegnene. Nei, de stjerner foran. Det er ikke noen kommentar. Så aliases navnet her er det du skal bruke i drush-kommandoen din som kort. Så den kaller vi standard, for eksempel. Og navnet urim på den her var akkurat nå, så ligger den bare under easy php. Men hvis det hadde vært domenenavnet ditt, så skulle det stått der. Og så skal vi ha stien. Se. Development. www. Drupal 717. Der hadde vi standarden vår. Så kan vi lagre den. Da har vi definert ett alias. Hvis man lurer på hvilke alias man har, så kan man bare skrive site alias. Eller SA. Og da kom det frem litt rart her. Kanskje jeg har skrevet noe feil. Noen er vanlig, men at det kommer ut sånn som det der, det er ikke vanlig. Og grunnen til at det kom ut sånn som det der, var at vi hadde glemt å starte aliases drush rc med pop. Så det ble tolket som ren tekst. Så hvis vi går tilbake nå og skriver drush sa, så får du opp none, som betyr ingenting, og standard, som er den vi hadde i sted der. Så da kan du bruke den for å... Da bruker du det aliaset for å kjøre en eller annen kommando. For eksempel kanskje en status er verdt å kjøre. Her får vi at den er koblet til localhost, brukernavn og datamasenavnet er den. Hvis vi går inn i Drupal Restored, og så ber vi om å få liste opp aliasen igjen, så vil du se at det har kommet et nyttet. Default. Og det er kommet fra sitesmappa di. Ikke sant? Så alle de som er inni der, er definert som site-aliaser når du er inne i en Drupal-mappe. Og hvis ikke du oppgir noe, så er det alltid den som blir brukt faktisk. Det er default som er standard. Så hvis du sier status her nå, så får du opp informasjonen om Restored. Og du ser at den er koblet til database 717 Restored. Og for å slippe å holde på å flytte rundt sånn hele tiden, så definerer vi enda et alias. Restored.
Og hvis du nå skriver drush sa, så vil du se at vi har none og restored og standard. Så du kan kjøre restored og så for eksempel SQL connect, som gjør deg med strengen for å få en forbindelse. Og vi ser at det står restore, og så sier standard. Så står det vanlig. Dette er jo ikke spesielt nyttig, så la oss heller prøve å kjøre en spørring med SQL query, SQL Q, count stjerne from node. Sånn da. Ok, så hva gjorde vi her? Det jeg prøver å vise er litt av innholdet i databasen, og at du kan spørre direkte mot den. Så her spurte jeg hvor mange noder er det i standardinstallasjonen. Det var 1. Og hvor mange noder er det i den restored? Der er det ingen. Og hvis vi går tilbake til selve nettsida, så vet vi at det her stemmer. Standard har denne testoppføringen, og hvis vi går på restored, så er den helt tom. Ok, så la oss nå si at du har lyst til å synkronisere innholdet ditt fra standard til restored. Ja, da har vi den fine kommandoen SQL Sync. Nå kan vi ta help først. Og den sier at du skal synkronisere fra de sier fra produksjon til dev, for det er det man ofte gjør. Og da er det altså bare å skrive, og siden jeg har definert de site-aliasene, så er det her veldig enkelt, fra standard til restored. Da vil den spørre meg før den gjør det her. Da sier den, den vil ødelegge dataene i D17 Restore og bytte den ut med D7. Vil du gjøre det? Det har jeg jo veldig lyst til. Da er den ferdig. Vi kan for eksempel da gjøre spørringa og sjekke hvor mange noder er det i Restore-databasen nå. Det er 1. Vi kan også sjekke i selve nettsida. Og det er 1. Så vi har altså synkronisert databasen fra en installasjon til en annen. I stedet for å dumpe databasen med PHP-admin og importere den og så videre. Og dette kan du gjøre hele tiden for å holde utviklingsmiljøet ditt synkronisert med produksjonsmiljøet ditt. Hva mer skulle vi gjøre? Jo, vi har gjort det her. Vi har faktisk kjørt noen SQL-spørringer. Vi skal gjøre ett eksempel med å kjøre PHP-kode, og så skal vi se kort på JushMake. Så hvis vi nå skal kjøre, ja, vi kan gå inn i den mappa nå, så bruker vi ikke alias for å spare litt tid. Det var selvfølgelig CD jeg skulle, ikke Jush. Drush, help, grep, POP, hvis du har lyst til å finne hvilke POP-kommandoer som er. Og da ser vi at det er POP-eval, med kortform eval, og POP-script. Så nå skal vi bare kjøre en kjapp kommando her, ikke et helt script. Node, load 1 forhåpentligvis, siden den har det. Echo, node, UID. Vi ser om det gikk.
Ja. Vi bruker én, hadde skrevet den. Og vet ikke om vi får frem en title òg, ja. Ja, test. Sånn kan du kjøre kjapp PHP-kode. Det som er poenget, er at den koden her kjøres i Drupal-installasjonen din, sånn at du kan få tilgang til all informasjon du har der, og alle bibliotek og alt er lasta inn. Ok, det siste vi skal gjøre, er drushmake. Og make-filer er filer som du bruker til å forhåndsdefinere hvilke moduler du skal ha, og så kjører du bare den fila hver gang du har lyst til å sette opp hele nettstedet ditt. Det som er flott, er at den har også en kommando som heter make generate, som du kan ta en installasjon som du har, og lage en make-fil ut av den. Så nå sier jeg at jeg skal make generate, jeg dytter den inn i en fil som jeg kaller .make, bare for at det bør være klart at det er make-fil. Det den vil gjøre, det er at den tar altså og legger inn informasjon om alle modulene jeg har bruker på det her nettstedet, sånn at jeg lett kan lage et nytt et. Så her har vi standard make. Vi kan åpne den i en teksteditor, bare for å se hva som er inn. Jeg ser da at den har kjernen, og det er bare tre moduler som jeg bruker akkurat på det prosjektet her. Men hvis jeg nå har lyst til å gjenopprette en helt tom installasjon av Drupal med de modulene her, så kan jeg altså bruke den make-fila her. Så da lager jeg en mappe Drupal 717 make. Og da er det bare å skrive drush make, og så filnavnet. Og så spør han vil jeg opprette det i den mappa jeg er i. Ja, det vil jeg. Jeg lagde meg en ny egen mappe for det her. Og da vil han altså laste ned Drupal og alle modulene som jeg ba om. Og det tar igjen litt tid. Da vil jeg bare avslutte med å si at det var artig å lage en screencast om det her. Den blei litt for lang, men jeg håper du har lært lite grann. Du må gjerne kontakte meg på drupal.norge.no eller på e-post hvis du har spørsmål om det her, eller bruk av bæsj på Windows eller andre ting. Nå ser dere at nå driver han og laster ned Drupal 7 er lasta ned. Laster ned ViewSend. Den laster ned Views og Ctools. Og alt er på plass. Skal vi bare la den bli helt ferdig før vi slår av. Og nå kan du da kjøre en site install her for å sette opp på nytt, eller du kan synkronisere database og så videre. Takk for meg. Dette her var en lang screencast om Drush Drupal Shell.